Det är en som har en svart och vit katt, en röd bil. Du vet säkert vem det är. Och mens det är vinter hos oss är han upptatt med sommargäster. Postman Pat, postman Pat, med sin svarte och vita katt. Alltid tidlig ute på sin postmans rute har han all posten med sig i sin bil. Postman Pat, med sin svarte och vita katt. Pat skall köra bil han, och det är med ett smil han drar av sted i sin bil med dagens post. Alla människor känner bilen hans, små och stora smiler när han vinker till dem. Noen lyder känner de gott, så som bank ring. Han har brev till dig. Postman Pat, med sin svarte och vita katt. Alltid tidlig ute på sin postmans rute har han all posten med sig i sin bil. Har han all posten med sig i sin bil. Har han all posten med sig i sin bil. Skal si feriefolk har fått fint vær, sa Pat. Det kom alltid mange turister til dalen om sommeren. De gikk tur om dagen og lå i telt om natta. Og snakket om turistene da Pat kom for å hente dagens post. Morgen, fru Goggins. Nydelig vær. Morgen, Pat. Og mye å gjøre også. Masse post til sommergjestene. Johnson-familien holder til oppe i hytta ved skogkanten. Det er noen brev til dem. Ja, så er det et pengebrev til de som ligger i telttoppet ved Simmergården. Det må de skrive under på at de har fått. Og så er det en pakke til bestemor Denver. Lurer på hva det kan være. Denne ferietiden er jammen slitsom, sa Pat. Jeg gleder meg til jeg skal ha ferie. Morgen da, Pat. Ha det. Morgen, frøken Herbert. Hallo, Pat. Leverte brev der han kjørte gjennom dalen. Oppe ved hytta i skogkanten var det naturligvis ingen hjemme, men grinda sto oppe. Og så hendte det noe kjedelig. Da Peter Fogg fant sauene, var det for sent. Da Pat kom, så han sauene i hagen og skjønte at her måtte han hjelpe til.
Pat hadde jaget sauer før. Ja, fine greier. Jeg lurer på hva Jonsen kommer til å si. Det var ikke din feil. Folk skulle lukke grinda etter seg. Skal vedde på at de ikke gjør det der en gang til. Nei, det gjør de nok ikke, nei. Ja, ja. Takk for hjelpen. Hei på deg. Så stanset Pat hos bestemor Denver. Hun ble så glad over pakken at hun måtte pakke den opp med det samme. Det var den nye varekatalogen fra byen, med bilder av alt den kunne kjøpe. Er det noe du har lyst til å bestille? La meg se. Han så et av disse nye armbåndsurene, et som kunne spille også. Pissig klokke. Den ser ikke ut som en klokke engang. Men det er et fint ur. Men det er et fint ur. Du behøver ikke å trekke det opp engang. Det kan hjelpe meg å holde ruta. Ja, ja, morgen da. Nå måtte Pat opp bakken til Lestergården med et brev til Georg Lester. Det var ikke ofte han fikk brev, så han ble veldig glad over å få et. Kjører du forbi de som ligger i telt, sa Georg. Kunne ikke du ta med noen egg til dem? Jo, det kan jeg godt. Jeg har jo post til dem også, så jeg skal jo dit likevel. Georg gikk og hentet eggene. Fine egg. Jeg må kjøre forsiktig så de ikke blir knust, særlig når de ligger i en kurv alle sammen. Morgen så lenge. Hallo? Er det noen hjemme? De er vel ute og går tur, men jeg kan jo sette eggkurven her. Men så var det pengebrevet. Jeg kan jo ikke bare legge det fra meg. Jeg lurer på om frøken Hubbard vet hvor de har dratt. Huset til frøken Hubbard lå på den andre siden av jordet, så Pat gikk dit for å se om hun var hjemme. Og det var hun. Hun hadde nettopp syklet hjem fra landsbyen. Pat fortalte om det viktige brevet, og jo da, hun visste hvor sommergjestene var. De skulle bort og se på fossen.
De spurte meg om veien. Det er jo en mil herfra. Og det går jo ikke an å kjøre på den smale veien. Jeg kan låne traktoren oppe på gården, sa frøken Høbart. Ja, men jeg kan jo ikke kjøre traktor, sa Pat. Og ta det med ro, det kan jeg. Og dermed dro hun for å hente traktoren. Pat var ikke så sikker på at han ville sitte på, men det var ingen vei utenom. Og dermed kjørte de av gårde. Det ble en spennende tur, og slitsom også enkelte steder. Hold meg fast! Vær forsiktig nå. Pass på. Og det er bare 2 kilometer igjen nå. Det var godt. Det ikke var mer. Pat var svært glad da de stanset. Og da han gikk ned, var han så stiv og øm at han nesten ikke klarte å gå. Og så skulle de samme veien tilbake. Pat var lykkelig da han kunne sette seg i bilen sin igjen. Men hva var det Miss glodde sånn på der bak? Det var en av hønene til Georg Lester. Den hadde kommet seg inn i bilen, og der hadde den lagt et egg. Ja, hun får bli her til i morgen. Men egget? Ja, det vil jeg spise når jeg skal drikke teen min. Pat var på vei hjem da han fikk øye på en sau som satt fast i et gjerde. Han gikk ut og fikk sauen løs. Og det var vel den siste jobben min i dag, håper jeg. Han vinket da han kjørte forbi Thomsen-gården. De drev på med høyet fremdeles. Ha det, Pat! Ha det! Vi ses i morgen! Ja, det var postmann Patty.